Sommerens svar på Horge opp, motbakkeløpet på ski, det er Lysebotn opp, og det arrangeres på torsdag. Hvordan er formen, Sjur? Ja, jeg tror formen er sånn OK, sånn som skal være på sommeren. Det hadde vært veldig kjekt å gått fort på ski, på rulleski opp Lysebotn, og har jeg gått en gang før, og det var ganske tøft og mye bratte stigninger med svinger, så, men det er utfordring, så jeg gleder meg til det. Du møter store deler av verdenseliten. Kan du få noen svar i arrangementet på torsdag? Ja, det er klart, det betyr vel ikke sånn veldig mye, men det hadde vært kjekt å slått en del av disse utlendingene, og kanskje disse andre skiskytterne, eller sånn, da hadde vært moro. Egle Svensen og Tarjei Bø, de bør være litt bekymret nå med tanke på torsdag. Ja, jeg skal ikke skryte på med noe form, men det blir vel en kamp mot Bø. Det blir litt sånn krigføring før start, regner med i hvert fall. Han virker ganske bråkkjekk, han er kanskje ganske hard i hodet. Ja, han er en tøffing Tarjei, så han har mye å lære av han, absolutt. Så det er sprint. Hva er vesentlig for å lykkes på sprinten på fredag-lørdag? Ja, jeg har sett de som går fort der med Marit og Øystein, kanskje de som peker seg mest ut de siste årene, og de er jo utrolig sterke. Og sånn, så det er klart styrke har en del å si på rulleski. Og, så han har prøvd å gjort en kamp på styrkerommet i sommer. Så, ja, for lille Sjur Røthe, han har fått ganske bred skulderbredde nå også. Nei, jeg skal ikke skryte på sånn da heller, men jeg har tatt noen steg fra... Det skal litt til å lage gull ut av grå stemmen, men han har prøvd så godt han kan i hvert fall. Hva betyr styrke da? Ja, det er jo klart i en avslutning i et skirenn til vinteren, eller i et sånt, sånn si, et arrangement som Sandnes i sentrum, da, så betyr det en del å ha en del punch i stavtaket og fra sparkene, så helt klart.